Velkommen til del 1 av hiphopens historie. I denne episoden skal vi snakke om hvor hiphop kommer fra. Veldig kort, i den grad man kan si det enkelt, hva hiphop for noe. Vi skal se litt på hva en DJ gjør. Vi skal se litt på den første hiphop-låta som ble en hit. Og det på en måte tida vi i nå, det på en måte siste halvdel av 70-tallet. Det ikke så lett å si veldig kort hva hiphop for noe, fordi at hiphop en hel kultur og inneholder masse forskjellige ting. De fleste tenker kanskje på rap som den viktigste delen av hiphop, men du har også det DJ'ene gjør. Du har bildekunst, altså gatemalerier, tagging, graffiti spesielt. Og du har dans, senere så det breaking som på en måte den viktigste formen for dans. I tillegg så har du på en måte det som måtte være klesmote. Men alle de her tingene, du kan, for dem du setter det sammen, så gir det ikke noe sånn ordentlig svar på hva hiphop for noe. Da må du på en måte ha med litt mer, du må ha med språk, du må ha med en viss sånn attitude eller holdning. Du må kanskje ha litt med om historien til den fattige delen av befolkningen i New York, for det der dette her kommer fra. Og summen av alt dette her sånn på en måte det som begynnelsen på hiphop. Og hiphop i 2020 jo ikke det samme som hiphop den gangen det kom. Så det kan hende at du legger noe annet i hiphop enn det kanskje jeg vil si da. Vet ikke hvor mye vi skal si om, jeg kommer ikke til å komme så veldig mye inn på graffiti og tagging og sånt i det opplegget her sånn. Dans kommer vi litt tilbake til. Men det blir mye rap og DJing i hvert fall fra starten av her. Det som litt spesielt med hiphop som kultur, da, det at det veldig lett å si hvor og når den kommer fra. Det ikke alltid like lett når det forskjellige sånne kulturer. Men hiphop stammer helt klart fra New York-området, de fattigere bydelene i New York. Her det noen bilder fra Brooklyn, tror jeg. I siste halvdelen av 1970-tallet. New York var liksom litt sånn mot- og kultursentrum for verden på den tiden der, sånn. Og når det gjaldt musikk, så var det disco som var det store. Vi hadde fått, utover på 70-tallet, så får vi det man kaller for diskotek. Og det som var spesielt med et diskotek, det var jo at du, når du dro dit da, for å danse, så var det ikke et band på en scene som møtte deg. Folk har reist ut for å danse og kanskje drikke litt, og kanskje treffe noen som de vil bli kjæreste med, eller hva det måtte være man gjør på lørdagskvelden. Folk har holdt på med det i hundrevis av år. Men det som var nytt med diskoteket var altså at du hadde ikke musikere som stod og spilte. I stedet så hadde du en DJ. Og en DJ, det norske ordet på DJ er rett og slett platerytter. DJ står for disc jockey. Disc liksom en skive eller plate, en LP-plate. Jockey, det en som rir på en galopphest. Så det norske ordet platerytter. Det ikke så mange som bruker det akkurat. Men språkrådet har sagt at det det norske ordet. Så i stedet for at man hørte et band som spilte, så var det altså en fyr som stod og spilte plater. Og hvorfor var det spennende? Jo, det var flere grunner. Den viktigste var kanskje det at musikken stoppet aldri, eller den trengte i hvert fall aldri å stoppe. Og grunnen til det var at DJ'en, han hadde et triks. Han hadde to platespillere, og midt imellom de to platespillerne så hadde han det du kan se på bildet her, en såkalt crossfader. Og, eller en mixer da. Og den spaken som jeg har satt ring rundt, det en crossfader. Og hvis du tenker deg at på hver side av den svarte boksen her, så står det en platespiller. Og hvis du drar den spaken som jeg har satt ring rundt, hvis du drar den helt til venstre, så hører du platespilleren på venstre side. Hvis du drar den helt til høyre, så hører du platespilleren på høyre side. Og hvis du var en dyktig DJ da, så spilte han kanskje for eksempel plata på venstre side. Og imens han spiller den ut i lokalet der hvor folk danser, så gjør han klar platespilleren på høyre side, så stiller han den klar sånn at den går akkurat like fort og går i takt med den første, med den andre plata, og så drar han den spaken som du ser der sakte over fra venstre mot høyre, sånn at du kommer en, du går liksom over i en ny sang. Og hvis du en god DJ, så merker ikke publikum det før det har gått en stund at nå vi over i en ny sang. Det kalles for å beatmixe. Og det var på en måte kanskje det første litt sånn trylletingen som DJ'er kunne gjøre. De lærte seg flere triks enn det. Etter hvert fant de opp noe som heter breakbeats. Det var rett og slett at du tok to plater med den samme sangen på. Og når den kule delen av sangen kom, så sørget man for at man bare spilte den. Det gjorde man med at man hørte på den på den ene plata, og med en gang den var ferdig på den ene plata, så switchet man til den andre plata.
sånn at liksom den kule delen kom om igjen, om igjen, om igjen. Dermed kunne du få den samme sangen til å vare så lenge du ville, og du kunne bare spille den kule delen av sangen hvis du hadde lyst til det. Så DJ-ene på diskoteker og på klubber og litt på gata også, de lærte seg forskjellige sånne triks da. Og scratching og mixing og sånt kommer vi tilbake til om et lite øyeblikk. Det var også noen som hadde som jobb å liksom få publikum til å koke, få liv i publikum. De ble kalt for MC-er. MC står for Master of Ceremonies, og det er et ord som er litt vanskelig å oversette. Det blir liksom seremonimester på norsk. Og i begynnelsen da så kunne de si sånne ting som de kunne stå foran publikum og si sånne ting som "So throw your hands in the air, wave them like you just don't care" og sånne ting som det. Noen ganger var det DJ-ene som gjorde det selv, noen ganger så hadde de egne folk til å gjøre det. Etter hvert som begynte disse her MC-ene, de begynte å lage lange vers nærmest da, på rim oppå musikken til DJ-en. Og det er jo det som vi kaller for, det vi kaller for rap. Eller rap, jeg liker å si rap, for jeg er fra Grenland, så jeg sier rap. Og ganske tidlig så var det også sånn at man fikk det man kaller for crews. Et crew, det var på en måte kanskje en DJ og en rapper, og du kanskje hadde til og med noen graffiti-folk og litt sånne ting. Det er liksom en gjeng med mennesker som på en måte drev med hiphop-greier sammen. Og de forskjellige crewa, de hadde forskjellige deler av byen da, og de på en måte slåss eller battla om å kontrollere forskjellige, være liksom de beste i forskjellige deler av byen. Så ganske tidlig så fikk du battles, både dansebattles utover på 80-tallet, DJ-battles og rap-battles. Det opptaket som du ser her nå, og som du kan trykke på, det er et av de eldste opptakene av et rap-battle vi kjenner til. Og det kommer ifra 1981, og det er en som heter Busy Bee som battler en som heter Kool Moe Dee. Og det finnes jo musikk som er litt yngre enn det. Det er telefonen min som ringer med Public Enemy i bakgrunnen, hvis dere lurer på lyden her. Det finnes jo på en måte, det var antageligvis battling før det, men dette er et av de eldste opptakene vi kjenner til. Ta gjerne og hør litt på den, trenger ikke å høre absolutt hele. Det er vel Kool Moe Dee som vinner den battlen der. En viktig ting med de tidlige rapperne var at de lagde liksom ikke låter. Det viktige var å freestyle, altså klare å finne på ting man kunne si, og holde rappen gående så lenge som mulig. Og så du hadde liksom ikke vers og refreng og sånne ting. Det handla mye mer om å liksom å finne på, å finne på, å finne på. Det vi kaller å freestyle, altså. Og de som var gode, de kunne jo holde på skikkelig lenge. Men på plate så, ja, det var dette her òg. Si noe om det før jeg begynner å spille hiphop for dere. Det å rappe, det er jo ikke bare på en måte å snakke på rim med rytme. Det er jo mange som påstår det. Men du skal på en måte ha en viss holdning, da. Du skal være tøff i trynet. Du skal ikke være redd for å fornærme folk. Du skal gjerne være litt stygg i kjeften. Og så skal du på en måte låte kult og groovy og funky samtidig. Her er tre videoer med folk som var inspirasjonskilder for de tidlige rapperne. Du får spille de, ja. Spillelista ligger i beskrivelsen. Til venstre der så har vi James Brown som synger "Say it loud, I'm black and I'm proud". I midten så har vi Muhammad Ali, bokseren Muhammad Ali, på et talkshow hvor han leser et av de berømte dikta sine om hvordan han skal slå den neste boksemotstanderen sin i bane rundt jorda, og sånn lage den første svarte satellitten. Og til høyre så har vi en radioreklame for filmen The Human Tornado. Hovedrolleinnehaveren der var en komiker og skuespiller som heter Rudy Ray Moore. Og den holdninga de folka her på en måte viser til sammen, da, som på en måte er en litt sånn derre "ingen er så kule som meg, så tøff er jeg". Og samtidig evnen til å være litt drøy, sånn at folk på en måte "haha, du er jo ganske modig som tør å si de tinga der høyt". Det er på en måte elementer som du finner igjen i all hiphop seinere, da. Den første hiphop-låta som ble en stor hit, den kom ut helt på slutten av 70-tallet, og den het Rapper's Delight, og var med et band som het Sugar Hill Gang.
den låta är egentligen en gammal sån disco funk låt som heter Good Times med Chic. Det är den videon du kan se här. Och så rappar de upp på den. Den kom ut och blev en ganska stor hit och detta här var något nytt och spännande, men det var ganska många av i hiphopmiljön i New York som inte syns att det var så kul att det var akkurat Sugar Hill Gang som fick den första hiten. De var liksom inte känt för att vara bland de kulaste rapparna. Det var på många måter helt andra folk som gjorde det. För exempel då, så har du han som du har nere i hörnet på videon här sånt som heter han var inte rapper han var DJ och heter Grandmaster Flash. Och han blev regnad som suveränt bästa DJ:en. Han fant upp många av de tidiga trixa som på något hiphop DJ:en brukte. Men Sugar Hill Gang, de blev sett på som lite mer sån där att de på något tog någon andra hade lagt då och så lagde de sin lite kleina version av det, men så var det liksom nog till att få en hit. Det är nog en klassiker då. Och vi ska ju höra på den. Den heter Rapper's Delight. Det är videon du ser på vänster sida här. Och den ena uppgiften som deras som gör uppgifter ska göra är ju att sammanlänga den med Lil Pumps Gucci Gang. Så du får kosta med de två låtarna och finna ut vad de har till felles och vad som är olika. Jag kan ju säga si så mycket då som att det jag snackar om med hur rappare ska uppträda. De ska gärna, hvis vi pratar om manliga rappare så handlar det om att du ska skryta hur rik du är, hur kul du är, hur kanske hur kriminell du är, i vart fall hur många damer du på något sätt har dragit på eller har nedlagt. Bägge de två låtarna här gör det på väldigt olika måter. Och så blir det kanske deras jobb att försöka förklara så att likheten är mer på något sätt textinnehåll då. Och så är det på något sätt massa mestparten av skillnaderna det går på hur det hörs ut och hur de ser ut. Så därför på något sätt kosa dere med att försöka finna en del skillnader, men se också det att när de gutta i Sugar Hill Gang skryter av att de har farve-tv och att de drar på hoteller och moteller och holiday inns med alla de olika damerna sina som de inte helt husker namnet på för att det är så många av de, så gör de på något sätt det samma. Men det är ju en del olikheter också som dere säkert också grejer att finna. Okej, jag tror jag fick med det viktigaste nu i del 1. I del 2 så ska vi snacka om vad som skedde på 80-talet.